Hola amigos! Jeg gjorde en feil i gårdagens videoblogg. Det var litt feil informasjon igjen. Så jeg får rette det i dag da. Vi startet i Østre bydel, bort med Rema-butikken. Der så pizzabageren ligger, eller rettere sagt lå. De har flyttet ut. De har flyttet ut inn i det grusomme bygget midt i bildet der. Det ser ut som Stavanger har bestemt seg for at det skal være umulig å se sjøen. De setter opp svære og stygge bygninger som blokkerer utsikten til sjøen. Så her nå er det ikke mye du kan se, altså. Jeg synes ikke det der er noen positiv utvikling. Det er Stavanger er jo en havneby. Vi må ha kontakt med sjøen. Nei, det skal være ganske rar i hovedet for å synes at dette bygget er fint. Der har pizzabageren for øvrig flytten hvis du skulle få lyst til å besøke pizzabageren i Østre bydel. Ja, jeg er på vei bort for å se hvordan det ser ut der som jeg drev radiostasjonen RFM. Jeg må jo si at jeg synes fortauet deres er veldig smalt. Selvfølgelig har de ment at du skal gå en helt annen vei. Men hvem i all verden gidder det da? Jeg gidder ikke gå en helt annen vei. Jeg tror ikke det er så mange som gjør det. Så jeg synes det der var dårlig gjort å legge det så dårlig tilrettelagt. Ja, her er det bygget som vi hadde studioene i når vi drev RFM på toppen av FM-båndene, FM 107,7. Bakom disse vinduene var redaksjonslokalene. Og i andre etasje av bygget, der lå alle studioene og alle kontorene. Platearkiv, loggerom, absolutt alt. Det var en skikkelig flott radiostasjon. Nå har det kommet litt graffiti på den ene veggen. Det pynte jo opp et ellers ikke alt for fint bygg. Det der med sånne store malerier på veggene, det er da mye av i Stavanger. Det er kanskje noe av det fineste de har satt i gang med i denne byen. Men det er jo forholdsvis mye bra kunst i denne byen, altså det er det. Her, ved siden av denne sekundærstasjonen, så lå det en Nord-bensinstasjon, men se hva som ligger der nå. Det der så jo rart ut. Jeg vet ikke akkurat om jeg vil påstå at det er noe særlig fint. Fargen er i hvert fall ikke fin. Flere av disse her dekorasjonene, rett med siden av, hva var det som lå her da? Det var jo en sånn malerfirma og sånt. Jeg husker ikke helt hva de hette. Ja, dette var innkjørselen til Nord bensinstasjon i Haugesundsgata. Den så jo veldig spesiell ut. Det så jo den som en bensinstasjon fra middelalderen og noe sånt. Ja, her er mer av gatekunsten. Dette her er, jeg burde vel egentlig huske hvem det var, men det gjør jeg altså ikke. Men i Stavanger er det altså veldig mange av disse her jernmennene som står på forskjellige plasser og egentlig ser litt stilig ut, jeg synes det. Han står her og kikker ned i parken, ned på denne her dampveivalsen, som er skjelvene sitt symbol, sin logo. Men altså, det er jo så lite igjen av han at det er nesten vanskelig å forstå at det er samme dampveivalsen, for det må det jo være. Altså, han så jo helt annerledes ut bare for kort tid siden. Så her er det noen som har slurvet med vedlikeholdet. Jeg håper at de har tatt av deler og holder på å vedlikeholde det og skal sette det tilbake igjen. For dette her ser jo, det ser rett og slett ut som en annen dampveivals. Og se det stygge huset de har satt opp i bakgrunnen der, det var jo ikke mye å skryte av. De har lagt til skatepark her med dampveivalsen. Det er jo ikke så dumt for ungdommen å kunne skate og sykle litt. Petersgade var tidligere en fin brosteinsgade. I dag er det bare partier med dårlig lagt brostein igjen. Det er litt trist. Det var en veldig fin gade før. Det gule huset midt i bildet der, det er nummer 50 i Petersgade, og der bodde jeg i mange år. Dette er Løvors Bruktbo. Det er vel Marianne som driver den fremdeles. Jeg synes hun hadde flyttet hele butikken ut på gaden, så det er veldig spesielt ut da.
må være mye arbeid å ta dette her inn og ut. DVD-plater I store mengder til 10 kroner stykke for å drive litt reklame for Marianne. Det en kjekke jente. Rett over gaden for Marianne så finnes det et veldig godt tilbud for alle som har lyst til å slutte å røyke. Jeg slutter å røyke der. Det Stavanger Zoneterapi. Bare ta kontakt med Zone Petter der, og så hør om man ikke har et godt tilbud til deg. Det tar deg ca. 25 minutter å slutte å røyke. Det verker helt utrolig, men det sant. Jeg slutter på den måten, og Endre slutter på den måten. Ja, så skal vi ned. Nå skal vi gå ned I Nedre Blåsenborg. Petra I kjerke midt I bildet der, og så går vi ned over Nedre Blåsenborg, ned til der vi hadde studio. Og så se hvordan det ser ut. Jeg synes ikke gata noe spesielt fint vedlikeholdt. Det synes jeg ikke. Ja, her holdt altså ETVT, og vi hadde masse direkte sendinger herifra. Mange av de ligger på nettet. Det verdt å se, de ganske elleville. TV Rusk og Lanternen direkte vel de to beste, men søk gjerne på julestue også. Så var det denne smalgangen da. Det var der jeg gjorde litt tabbe I går. Altså, midt I bildet lå jo huset og uthuset til Husveik, han som nå leder av Blindeforbundet. Det var et ledehus som absolutt trengte mye kjærlighet, men å rive det ned og erstatte det med noe så stygt som det de har satt opp nå, som til og med større, som har gjort smalgangen som var smal nok fra før enda smalere, det synes jeg veldig, veldig merkelig at Stavanger kommune har tillatt. Jeg synes det ser skikkelig gale ut. Og så var det til denne her feilen min I går da. Jeg begynte jo å rakke ned på Madland Radio og TV-stakker. Han har aldri låget her, han lå jo med Breiavatnet. Det var en kjekke kar, kjekk butikk. Neida, det var Metro Radio og TV som opprinnelig lå I dette bygget her. Og da så det jo helt annerledes ut og passte mye bedre inn I bildet. Så dette det første butikklokalet til Metro. Han flytta jo etter en stund da. Han der Haga som driver og bygger disse byggene burde jo vært tiltalt for terror mot miljøet I Stavanger. Det der jeg synes det helt grusomt altså. Se hvor stygt det Se hvor stygt det Det passer ikke inn I Stavanger en plass altså. Det gjør ikke det. Så dette inngangen til smalgangen altså. Så, uff nei, det ser så stygt ut. Så var det gamle bygget til Dan Interiør, det hadde ikke gjort så mye med, og så var det da dette her meieri, salgssentralsbygget nederst der da. Han flytta jo fra det gamle bygget midt I midten, Metro Radio og TV, til det bygget som nå inneholder et rammeverksted. Ja, så Metro Radio og TV finnes tydeligvis ikke lenger. Det var jo en veldig kjekke plass. Dette Mira, Reidar Berge museum. Jeg lurer på hvordan tilstanden med det Det står nå at det åpent. Det står det altså. Så jeg går ut ifra at det går an å få med seg Reidar Berges kunst her. Det kan jeg I tilfelle bare anbefale. Jeg lurer på om vi skal ta en tur innom. Her, innenfor åpningstiden I helgen nå, så se hvordan det ser ut. Det hadde jo vært litt interessant. Og her Reidar Berge selv.
Ja, vi har jo en del gamle, gode TV-opptak med Reidar Berge. Jeg vil jo bare anbefale å søke etter Reidar Berge presenteres av Arild Haaland, det ikke det han heter, tror jeg. Ja, nå har jeg gjort en masse opptak. Nå tenkte jeg å gå bort på Piren Pub og få redigert dette her. Så vi snakkes kanskje litt senere I kveld. Om jeg får laste opp en ny video I kveld, det aner jeg ikke. Vi får se. Ha en riktig, riktig god fredagskveld I alle fall. If you don't have any art, you're pretty much lost.